være klar for å kunne trå til i en akutt situasjon hvor du er nødt til å ta en avgjørelse som selvfølgelig er av stor betydning. Det aktuelle tilfellet så var jo, som det ofte er i Odda, ikke flyvær fra Haukeland eller fra Bergen. Og fly eller luftambulanse var nødt til å komme helt fra Ål. Tidsaspektet var snakk om en time før helikopteret kunne lande her i Odda. Da ville det ha gått 2 timer fra skadetidspunkt. Og når pasienten da er ustabil, så blir man nødt til å gjøre en inngrep. Og det gjorde man, og sannsynligvis reddet man da et liv ved det tilfellet.